Kommer det noen hjemme her da? Hei hei! Hei! Her er folk hjemme. Hei, hallo! Ja, ja, så kjekt! Helene, så skal jeg gjøre deg! Ja, god dag! Ja, Monika! Jeg kommer! Hei sammen, er de da? Hvor er det? Monika! Så hyggelig! Hei, Linn Therese! Ja, hyggelig! Monika! Alt er så bra, men vi holder på med, og så kommer det masse folk inn. Vi er jo så ferske at du ser her at det ikke er helt ferdig. Ja. Og derfor så har jeg i dag fått pulten min, så det er derfor jeg holder på å ordne til nå. Ja. Vi skal ha litt sånn bortsjørdeflytte for dere, men så må jeg ha en kassepasjon så de kan få kassen. Vi har mange, når det er masse møter og sånt. Hvor vil du sende oss hen? Skal vi gå opp eller? Nei, jeg vet ikke hva. Rektor. Rektor. Ja, nå skal jeg se om vi kan finne den. Nei, du, det kan... Han er rundt og fyker, han. Jeg hørte snakke oppe, men... Ja, han er oppe. Skal vi bare gå? Ja, du får barna vei. Ja. Jeg har besøk til deg her. Ja. Hvor var vei? Det kan hende. Stor fint besøk. Hallo, hallo. Hei, hei. Linn Therese, hyggelig. Hei, Kadia. Veldig kjekt. Velkommen til Sveio skole. Takk for det. Alle sammen. Ja, i botten, hyggelig. Det er Ben Jari. Hei, hei. Dino, din da. Det er Ben Jari. Eneste i Norge med det navnet, akkurat så iskremmen. Kan jeg få det ene til? Ja, hvis du bare har Ben & Jerry's, ja. Ben & Jerry. Nei, nå hørte du det du ville. Ungene lurte på om det var fordi mor min var så glad i is, men det begynner å bli en del år siden, så det var ikke derfor. Men noen lurer veldig på hvorfor. Hvorfor heter det? Nei. Karen heter Jerry, Ben heter sønner. Ja, så er det. Stilig. Ja, kult. Sånn ble det. Ja. Det var godt å hette bakhånd. Og det er et navn til festen sin. Ja, det er faktisk. Ingen får med seg etter navnet. I hvert fall når du drar delingsungen. Ja. Da er du jo lagt merke til. Det var en unge. Vi var i barnehagen før sommeren. Vi reiser rundt og møter de nye førsteklassene for å fjerne litt av spenningen og begynne på skolen. Ja. Og da hadde du sagt når du kom hjem at jeg hadde spesielt navn av rektoren. Og så hadde du tenkt lenge, ja, nå visste du det, det var Donald Trump. Og det var da sitt. Da var det sånn. Ja, det er god. Ja, vet du hva? Velkommen til oss. Jeg må få tatt et bilde av deg. Ja, så kjekt. Fordi dotteren min, hun er ikke med i AVF, hun studerer i Bergen, og hun kommer til å bli så sjalu. Men det vil jeg gjerne bidra til. Det er også som er veldig hyggelig for familien. Det var litt der vi strenget til henne når jeg var på motstand i Trondheim. Han William, skal han da? Ja! Og så så jeg han i gangen, sant? Og sprang, William! Og så kom en mann i nesten 50 år, og ingen sitter han, sant? Og det var jo på å irritere henne av det, jo da. Men det ble jo litt sånn, en slik situasjon. Ja. Altså, vi også ville tatt bilde med William, hvis han hadde dukket opp. Ja. Vær ærlig om det. Men du må få ta det bildet, da. Ja. Ja. Så vi tar det som en selfie? Ja, jeg synes det. Jeg synes at ordførerkandidaten også bør være med. Ja, det synes jeg. Si at du er flankert av arbeidstiden på begge sider, eller liksom, ja. Ja, jeg kan nesten stå litt sånn, kanskje? Nei, du må nesten holde rundt deg. Vet du hva? Kan ikke du ta det? Jeg kan ta det. Ja, vær så god. Det må være snukamera. Ja, det er sånn på meg, da. Ja, det er kjempefile. Jeg føler at man ser liksom hvor du er. Jeg tok noen, for at...